Vil du også ha en fast rumpe, slanke ben og flat mage? Og hva sier du til muskuløse armer, pene brystmuskler og et veltrent akselparti? Det er ikke alle som har tid til å gå på treningsstudio hver dag. Tenk om du kunne trene hjemme, og det med en enkel treningsmaskin som trener hele kroppen, øker kondisjonen og hjelper deg å bli kvitt de ekstra kiloene rundt mage, hofter og lår. Nå er det mulig med Orbitrek X2, som er hele to treningsmaskiner i en. Orbitrek er en treningsmaskin som allerede brukes av millioner av mennesker i over 80 land over hele verden. Og nå er den videreutviklet for å bli enda mer effektiv. Orbitrek X2 er en kombinasjon av to favoritter i treningsstudio. En kaloriislukende kondisjonsøkende crosstrainer som styrker hele kroppen, og en steppmaskin som slanker hofter, lår og ben på rekordtid. Med ett enkelt håndgrep forvandler du din Orbitrek X2 fra crosstrainer til steppmaskin. Det er altså snakk om hele to treningsmaskiner av høy kvalitet i én. Og fortsatt er den så kompakt at den får plass i ethvert hjem. Når du er ferdig å trene, er det lett å sette den bort. Lav pulstrening er den mest effektive måten å oppnå maksimal fettforbrenning på. Og med Orbitrek X2 kan du forbrenne inntil 800 kalorier i timen. Du velger selv treningsnivå med Orbitrek X2s fleksible turn and burn-funksjon. Det betyr at du alltid kan oppnå maksimal trening med minimal belastning på leddene dine. Du bestemmer selv hvor mange kalorier du vil forbrenne, og hvor mye muskelmasse du vil bygge opp. Og viktigst av alt, du velger selv når du vil trene, siden du har din egen Orbitrek X2 stående hjemme. Det betyr at du slipper å reise til et trangt og klamt treningsstudio, og dessuten sparer du tid. Reisetiden kan du i stedet bruke på noe som er viktig. Nå er du ikke langt unna din drømmefigur, fast rumpe, slanke ben og flat mage. Det blir resultater når du trener med Orbitrek X2.